Thank you. Og vi takker deg for det. You saved us by grace. Du frelste oss ved nåde. But did not just save our spirit. Men du frelste ikke bare vår ånd. You paid the sacrifice. Du betalte prisen. For the elements of our body also. For også vår kropp. And for us to have peace of mind too. Og for at vi også skulle ha fred i vår tanke. And therefore. Og derfor. That person that is having hyena, is it hyena you call it? The growth in the thigh of the leg. Hernia, yeah, hernia. What? Du som plaget med brokk. If you have hernia right now, God wants to heal it. Hvis du plaget med det akkurat nå, så vil Gud helbrede. Du kan løfte en av hendene dine. And the other one, just place it on that leg. Og legge hånda på benet. Left leg. Venstre. Yeah, you have a growth on the top of your thigh. En utvekst. Place your hand there now. Plasser hånda di der nå. God wants to heal you. Gud vil helbrede deg. Right now. Akkurat nå. This days, the thing is going to totally disappear. Den tingen skal fullstendig forsvinne. And I would just like us to remain in the presence of the Lord. Og jeg vil at vi bare skal fortsette i Herrens nærvær. As they were singing that song, the anointing of the Lord was so strong. Når dere sang den sangen, så var en salvelse så sterk. I had to take a pen to write down the things I was saying, conditions of the people, because God wants to minister to his people. Og jeg måtte skrive ned det som Herrens ånd la på meg, fordi Gud vil betjene mennesker. So there is another person here that is having a critical head condition. Og det en annen her som har en kritisk situasjon når det gjelder hodet. Veldig kritisk. I think it's a growth that needs to be operated on. Det en vekst i hodet som trenger å bli operert. Listen closely. Lytt nøye. You know, this is authentic. This is going to come to pass. Dette autentisk. Det kommer til å skje. Well, you've got to do what we say. Men du må gjøre det vi sier. Place your hand upon yourself now. Plasser hånden på deg selv nå. Please do it. Gjør det, der problemet Og ved tro, føy deg inn til Gud. And receive your healing right now. Og motta din helbredelse nå. You could lift up the other hand to the Lord. Du kan løfte opp den andre hånden til Herren. Just to show him that, Father, I receive it. Bare for å vise det. There is another person. Det en annen person. Actually, two different people. To forskjellige mennesker. That are having problem with their teeth. Som har problem med tennene. I don't think you used to have this kind of problem. I thought you have medical doctors. Once more. You know, I thought you have medical doctors. Jeg trodde dere hadde folk som kunne ordne det her. This kind of, funny problems. Så du ikke trengte å ha disse merkelige problemene. I'm just joking. Jeg bare tuller med det. Well, one person. En person. You need a filling in your teeth. Du trenger å fylle i tennene. But another person who is an older person, en annen eldre person. Actually, one of your front teeth en av tennene foran. It's about to fall off, and it's giving you a whole hard of time. Holder på å falle ut, og du har veldig vanskelig med det her vondt. It's shaking and paining you. Og det gir deg smerte. If you could just place your hand on yourself, God is going to. Hvis du bare kan løfte hånda, så skal Gud betjene deg. Han skal hjelpe deg ut av det. Another person here. En annen person her. You have an inflammation of the throat. Du har en betennelse her i halsen. If you place your hand on yourself now, the Holy Spirit is just going to heal you right now. Hvis du legger hånden på deg selv, så skal Den hellige ånd helbrede deg akkurat nå. Please do what I say. Vær så snill og gjør det jeg sier. Because it says. For det står. That if you believe the Lord. Hvis du tror Herren. And his prophet. Og hans profeter. He said, believe the word of the Lord so that you might prosper. Tro Herrens ord så du kan ha fremgang. And believe his prophet that you might be established. Og tro hans profeter så du kan stadfeste. For you to prosper. For at du skal ha fremgang. And for you to be established. Og for at du skal bli etablert. Usually you need to do what the Lord is directing you to do. Så trenger du å gjøre det som Herren dirigerer deg til å gjøre. That person with the head condition, Holy Spirit is telling me now, you are not connecting. You are not placing your hand on your head. Og du som har det problemet med hodet ditt, du tar ikke og gjør det her nå. Du plasserer ikke hånda på hodet. Simple obedience. Gjør det i enkel lydighet. And God is going to do the operation on you. Og Gud skal gjøre denne operasjonen på deg. Another person. Enda en person. Who is not here. Som ikke her. Has to undergo a surgery on the eye. On the eye. Har et problem med øyet. He has to undergo a surgery in. Han trenger å gjøre en operasjon på øyet. And you know him. Og du kjenner den personen. Eller henne. If you also believe God for the person. Men hvis du også tror Gud for den personen. That operation, God is going to heal the så før den operasjonen skal Gud helbrede den personen. Yeah, and the person about the teeth, place your hand on your, og den med tennene plasserer hånda her på munnen. Right now. Og akkurat nå. God is filling those teeth så right fyller now. Gud i tennene akkurat nå. So the lives and blood of the people that gave
themselves to Africa is really not in vain. Så liv og blodet til de som ga seg for Afrika ikke forgjeves. So it came from you. Det kom fra dere. Not just from Europe at large, but a lot from Norway and Scandinavia. Ikke bare fra Europa som en helhet, men mye fra Norge og Skandinavia. Because of that, God is going to have mercy upon your land. På grunn av det så skal Gud ha nåde med deres land. And he's going to revive that life and cause you to repeat here what you had sown in Africa. Ja, han skal få det til å vokse og våkne opp at dere høster det her som dere sådde i Afrika. Yeah. And thank you to Pastor Åge. Takk, pastor Åge. Yeah, for coming. For at du kom. His surname is always tough for me. Ålesje, yeah? Ålesje, yeah. It's always tough for me to pronounce the surname. Det alltid vanskelig for meg å uttale navnet. And the wife. Og kona her. Yeah, I couldn't hear that message, but I'm going to... Kunne ikke gjøre det when you budskapet, get the book into English, I'd like to get it. Men når du får boka over til engelsk, så vil jeg gjerne ha tak i den. And thank you for for singing such a wonderful song that really brought me into the spirit. You say I couldn't, you've got to worship before you go enter into the spirit. Og takk for at dere sang denne fantastiske sangen som fikk meg ånden. And thank you for the worship. Today is much better. Og takk for tilbedelsen. I dag det mye bedre. Now I can flow. Nå kan jeg flyte i det. I'm sorry, as I say that, there's somebody, God is opening the left ear right now. Noen får åpnet venstre øre akkurat nå. Yeah, if you place your finger in the left ear. Plasser fingeren i venstre øre. Yeah, in the name of Jesus. I Jesu navn. I command that ear to open up now. Jeg befaler det øret å åpne seg opp nå. Now. Nå. In Jesus' name. I Jesu navn. Yeah, that's it. Det det. And maybe before I speak tonight. Og kanskje før jeg taler i kveld. I would like to say, beside the organizing committee, at I tillegg til den komiteen som organiserer der, that you kept to the tradition of being faithful to missions, you see. Og takk for at dere bevarte tradisjonen i å være trofast mot misjon. If not for that, hvis ikke for det, I wouldn't be here also. Så ville ikke jeg vært her. Pastor Ovin said that he heard about me from one of the teams, mission trip, teams that came to Ukraine. Øyvind her sa at han hørte om meg gjennom et av misjonsteamene som har vært i Ukraina. And I know that the director of the missions for the Philadelphia church, I think. Og jeg vet at den som leder misjonsarbeidet i Philadelphia menigheten. He was there was it last year? Han var der forrige år, tror jeg det var. When our church had organized a march. Og når vår menighet arrangerte en marsj in the city of Kiev and took out all our byen members. Der, og tok ut alle våre medlemmer. So I forgot your name, but Brother Paul, yes. If you will come here. Og Paul her, kan ikke du komme hit? Yes, please. And also, maybe there are some people here tonight. Og kanskje det noen her i kveld også. Because I like to do that. For jeg liker å gjøre det her. Usually in our church. Vanligvis i vår menighet. We make it a policy. Så har vi det som en policy. To hear testimonies of what people does. Og høre vitnesbyrd om hva mennesker opplever og hva Gud gjør. Every service. Hvert møte. So every service. Så hvert møte. As I minister like this. Når jeg betjener sånn som det her. We have people running to the front. Så har vi folk som løper frem. Maybe from last service's testimony. Kanskje fra forrige gudstjeneste så kommer det et vitnesbyrd. Or from, this service. Eller fra dette møtet. Some have been healed. Noen har blitt helbredet. Some problems have been mentioned for some other people. Noen problemer har blitt nevnt her. Psalm 24. Salme 24. I am going to bring in just one verse from that. Jeg skal bare bringe fram ett vers fra den passasjen der. All right, Psalm 24. Salme 24. Verse 6. Vers 6. Psalm 24. Salme 24. Verse 6. Vers 6. He who has, no, what did I say? Verse 6, and I was reading verse 4. No, verse 6. Vers 6. He says, this is Jacob. Dette Jakob. Now, that is interesting. Det interessant. In the beginning of a statement, of a verse. I begynnelsen på et vers. He's saying, this is Jacob. Så sier han, dette Jakob. So where is he? Så hvor han? Say, this is Jacob. Dette Jakob. Let everybody say, this is Jacob. La alle si, dette Jakob. It's not convincing. Det var ikke overbevisende. Now at the back, if you can say it, that will really be good. Hvis dere bak kan si det, så blir det veldig bra. Now this is Jacob. Nå, dette Jakob.
This is Jacob. Dette Jakob. That's what it says. I'm going to read it again. Vi skal lese igjen. It says, this is Jacob. Dette Jakob. Now, what does that mean? Hva betyr det? Who is Jacob? Hvem Jakob? Where is he? Hvor han? I thought he was dead. Jeg trodde han var død. And I thought, even at the time that was written, he was dead long time ago. Og til og med når verset ble skrevet, så var han død for lenge siden. That was being written by David. Det ble skrevet av David. And Jacob was supposed to be the grandpatriarch, grandfather. Og han var bestefar av David. Han var død. So he said, this Men han sier, dette Jakob. Now that statement Den uttalelse ble gjort. Not by David. Ikke ved en død. It was not by David. Ikke ved David. It was made by God. Den ble gjort av Gud. God was speaking prophetically. Gud talte profetisk. And if you read Psalm, og hvis du leser you salmen, see some of the time Moses, the psalmist, David is saying something from himself. Så ser du at David sier noe ut fra seg selv. But most of the time, men mesteparten av tiden, you will find out that the things that are being written about in Psalms are actually being spoken by God himself. Så ser du at det faktisk tingene I salmen blir skrevet sagt av Gud selv. This is one of those instances when God is speaking through the writer. Og det en av de tilfellene der Gud taler det. Now, and he's saying prophetically, profetisk. Now, not just to the writer of that passage, not only to the writer of that passage. Ikke bare I det skriftstedet. Not only to David who wrote it. Ikke bare til David som skrev det. He was speaking, and not only to the generation of the people who are going to hear David sing it or say it. Og ikke bare til en generasjon som hørte David si det. Now, I would like you to keep to my and backward like that. Yeah. No, not so far, so it was not right. God was speaking not just to David. Så Gud talte ikke bare til David. And God was speaking not just to to the generation of the people who are going to hear him speak. Og ikke bare generasjonen som hørte han tale det. Now, God was prophetically. Gud sa det profetisk. Talte til. To every other generation. Til alle generasjoner. That is going to be reading that psalm, all right? Som skal lese den salmen. Of course, God knew that was going to be written in the Bible. Og Gud visste at det skulle stå I Bibelen. That is to say, God is speaking to you and to me. Og det som Gud taler til deg og til meg. All right, he wanted to talk to me and to you about Jacob. Han vil tale til deg og meg om Jakob. What was he saying about Jacob? Hva sier han om Jakob? He wants us to learn a lesson from him. Han vil at vi skal lære en lekse fra ham. And if he wants us to learn and he wants us to know about something. Og hvis han vil at vi skal lære å vite om noe. It means that lesson is going to be crucial for my life and for my destiny. Så betyr det at den lærdommen viktig for mitt liv og skjebne. If that is so important that every generation must hear it. Hvis det så viktig at hver generasjon skal høre det. That truth that is about to be revealed in that passage. Så betyr det at den sannhet som åpenbares. It's going to be a vital truth skal være vital sannhet to every other generation. Gjennom enhver generasjon. Now I'm speaking today on the topic. Jeg taler om dette emnet. The topic of my message. Emnet på budskapet mitt I call it the generation of Jacob. Jeg kaller Jakobs generasjon. Now the generation of Jacob. Jakobs generasjon. Now I repeat, the generation of Jacob. Jakobs generasjon. The generation. Den generasjon of Jacob. Som av Jakob. The generation. Generasjonen of Jacob. Av Jakob. The generation of Jacob. Jakobs generasjon. What is it all about? Hva handler det om? What is the generation of Jacob? Hva Jakobs generasjon? Who is that generation Hvem of Jacob? Den generasjonen? God was given the definition. Gud gir definisjon. And he says, han sier, this is Jacob. Dette Jakob. Not the one who died. Ikke den som døde. Not the one you read about in books. Ikke den du leste om I bøker. But Jacob. Men Jakob is not only Jacob of yesterday. Ikke noe fra fortiden. God is not the God of the dead. Gud ikke de dødes Gud. Jakob did live. Han forsvant. Not just in the olden days. Ikke bare på de tider. This is Jacob. Dette Jakob. It means det betyr Jacob lived not just yesterday. Jakob lever ikke bare I går. Jacob lives today. Jakob lever I dag. This is Jacob. Dette Jakob. Present tense. Present nåtid. Jakob. Present tense. Nåtid. This is Jacob. Dette Jakob. That is Jacob could live yesterday. Jakob som levde I går. Jacob could live today. Han kunne leve I dag. And Jacob is still going to live tomorrow. Og han kommer til å leve I morgen. Wow! And who is this Jacob that keeps on surfacing? Hvem denne Jakob som dukker opp I hver generasjon?
It says, Han sier, this is Jacob. dette Jakob. Who is Jacob? Hvem Jakob? I ask. Jeg spør. It says, Det står, this is Jacob. dette Jakob. The generation. Den generasjonen. This is Jacob. Dette Jakob. Who? Where? Hvem? Hvor? Jacob. Jakob. Is the generation. Den generasjon. Of those. Av de. Who seek him. Som søker han. This is Jacob. Dette Jakob. The generation. Den generasjon. Of those. Av de. Who seek him. Som søker han. So he's appealing to us. Så han gir en appell til oss. Because this is Jacob. På grunn av at dette Jakob. Not the one who lived in the flesh. Ikke bare som levde i kjødet. Jakob. Is not only the person that died in the ikke bare den personen som døde of Palestine. I Palestina. Jacob. Han, Jakob, is a spiritual truth. En åndelig sannhet. It's a revelation En åpenbaring av Gud. And what it means is Og det betyr a generation en generasjon that could be crucial to any generation. Som kan være avgjørende for hver generasjon. And he said, this is that Jacob. Og han sier, dette den Jakob. This is Jacob. Dette Jakob. The generation. Den generasjon. Of those. Av de. Who seek him. Som søker han. I know who is Jacob. You know who Jacob is? Du vet hvem Jakob Jacob. Jakob. When he sought the Lord. Når han søkte Herren. He was one person. Så var han en person. He became a patriarch after that. Han ble en patriark etter det. Jakob. When he sought God. Når han søkte Gud. And fought with God. Og kjempet med Gud. He found God. Og fant Gud. Then he gave both. Så fødte han frem. He gave both. Han fødte frem. To a nation. En nasjon. He said, your name shall not be Jacob again. Your name shall not be Jacob. Ditt navn skal ikke være Jakob mer. But it shall be Israel. Men det skal være Israel. You know, you can become father of this. You can, from you shall be nations, but come forth. Fra deg skal nasjonen komme frem. So 12 tribes came out of him. 12 stammer kom ut fra ham. He fought with God. Han kjempet med Gud. And gave birth. Og ga fødsel. He labored with God. Han kjempet med Gud. And delivered the nation. Og frigjorde en nasjon. God is giving us a key. Gud gir oss en nøkkel of how to give birth to nations. Av hvordan å føde frem nasjoner. That key and that secret is in Jacob. Den nøkkelen og hemmelighet What did he do? Hva gjorde han? That made him to give birth to a nation. Som gjorde at han fødte frem en nasjon. Why is it God didn't make out of Isaac that nation of Israel? Hvorfor gjorde Gud Israels nasjon? Why is it didn't make it out of Abraham? Hvorfor gjorde han ikke ut av Abraham? Jacob did something that those people didn't do. Jakob gjorde noe som de folka ikke gjorde. Jacob. Dette Jakob. Why do we still need him today, not just that day? Hvorfor ikke bare den dagen? Because every nation needs to give birth to his own generation again. For enhver nasjon trenger å føde til generasjon. I den generasjonen. Every man, hvert menneske, men and women have to stand for their nations. Hver mann og kvinne må stå for nasjonen. Foran Gud. And wrestle with God. Og kjempe med Gud. Wrestle with God. Og bryte med Gud. Labor with God. Kjempe med Gud. Fight with God. Slåss med Gud. Until they deliver. Til det blir forløst. And they bring forth their nation again in the spirit. Og bringer fram deres nasjon igjen. In the spirit. I den ånden. This is Jacob. Dette Jakob. And the key to becoming a Jacob who gives birth to a nation. Og nøkkelen til å bli en Jakob som føder en nasjon. Is to å be a seeker of God. Å være en som søker Gud. So he said, this is Jacob. Så han sier, dette Jakob. The generation of those who seek the Lord. Det generasjonen av de som søker Herren. Then God comes on with the last verse, the last statement of that verse. Og så kommer Gud den siste delen av verset. With a very gracious advice to us, you see. With a very gracious advice to us. Med et veldig nådig råd til oss. Like a father, you see, like a father. Som en far. Because, the last verse of that, slutten av verset. So he said, this is Jacob. Dette Jakob. Generation of those who seek the Lord. Slekten av dem som søker ham. Then he said, who seek the face. Som søker ditt åsyn. Who seek his face. Som søker hans ansikt. Your face, oh Lord. Ser hans ansikt. Han sier til oss, come on. Kom igjen.
Go ahead and seek his face. Kom igjen og søk hans It's åsyn. only face, face. Bare hans ansikt. Not anything else. Ikke noe annet. Not benefits. Ikke fordeler. Not hands. Ikke hender. Not, candy. Not candy. Ikke godteri. Not chocolate. Ikke sjokolade. Not sweetie. Ikke søtsaker. Just his face. Men bare ansiktet. Just his face. Hans åsyn. That is what matters. Det er det som betyr noe. Yeah. Let's go back to Genesis. La oss gå tilbake til første Mosebok. Chapter 32. Kapittel 32. Genesis. Første Mosebok. Chapter 32. Kapittel 32. And I will be reading from verses 24 to 30. Fra vers 24 til 30. Now it says, then Jacob then Jacob was left alone, and a man wrestled with him until the breaking of day. Now when he saw that he did not prevail against him, the man did not prevail against Jacob. Men han hadde ikke fremgang mot Jakob, fikk ikke He overmakt. touched the socket of his hip, and the socket of Jacob's hip was out of joint as he wrestled with him. So where I made a comment, you will make it when you are reading it also. Mm-hmm. And he said, let me go, for the day breaks. But he said, I will not let you go unless you bless me. I repeat, I will not let you go. Jeg vil ikke la deg gå. Yeah, when you be reading it, unless you bless me. All right. Then, where is that? 27. So he said to him, what is your name? And he said, Jacob. And he said, your name shall no longer be called Jacob, but Israel. Jacob is a person. Israel is a nation. For you have struggled with God and with men and have prevailed. Then Jacob asked him, saying, tell me your name, I pray. And he said, why is it that you ask about my name? And he blessed him there. And Jacob called the name of the place Peniel, for I have seen God face to face, and my life is preserved. Så var Jakob igjen alene, og en mann kom og brøt med ham, helt til morgen grydde. Da mannen så at han ikke fikk overmakten over ham, rørte han ved hofteleddet hans. Hoften til Jakob gikk av ledd, da han kjempet med ham. Han sa, la meg gå før dagen gryr. Men han sa, jeg lar deg ikke gå, uten at du velsigne meg. Så sa han til ham, hva er ditt navn? Han sa, Jakob. Han sa, Jakob skal ikke lenger være ditt navn, men Israel, som i nasjonen Israel, for du har kjempet med Gud og med mennesker og vunnet. Jakob spurte og sa, jeg ber deg, si meg ditt navn. Han sa, hvorfor spør du meg om mitt navn? Og han velsignet ham der. Jakob kalte stedet med navnet Peniel, for jeg har sett Guds åsyn til åsyn, og enda er min sjel fridd ut. Now, you know this story, of course. Du kjenner selvfølgelig denne historien. This is Jacob. This is what owned Jacob. That title Jacob. Of a God seeker. Han som søkte Gud. This is the story God was referring to when he was talking to David in that psalm. Det er historien Gud refererer til i salmene. And Jacob was desperate for God. Og Jakob var desperat etter Gud. Oh, that guy was desperate for God. Og han var desperat. You know, God does not just appear to you by accident. Gud åpenbarer seg ikke ved tilfeldighet. You've got to be thirsty for him. You've got to be thirsty for him. Du trenger å være tørst You've got etter to be ham. hungry for him. Du trenger å være sulten You know, etter ham. many at times people say, well, Ofte sier man, we are expecting revival in our country, vi maybe in forventer Europe. vekkelse i landet vårt i Europa. Well, maybe it's not just our time now. Det er kanskje ikke vår tid nå. Maybe it's the time for Africa now. Kanskje er det tid for Afrika nå. Or for South Africa now. Eller for Sør-Afrika. So we are just waiting for him to come. Så vi venter bare på at han skal komme. So we don't need to do anything, just wait for him. Så vi trenger ikke gjøre noe, bare vente på at han skal komme. Brilliant, good idea. God idé. Because they think that For de tror God just shows up anytime he likes. at Gud bare møter opp når som helst han vil. No, sir. Nei, There's got to be some people on the ground det må være en Bibels grunn for det. that are thirsty and are looking for him. At du tørster og ser etter ham. So this guy has been thirsty and hungry for the Lord badly. Så den her mannen tørstet virkelig etter Gud. That hunger and thirst and faith, Og denne hungeren og tørsten og tro, it attracted God.
Den var en attraksjon and for made Gud, God available to him. og gjorde Gud tilgjengelig for ham. I mean, God, it says in Isaiah that you are the God that hides yourself. Det står i Jesaja, du er en Gud som gjemmer deg selv. That hides yourself. Som gjemmer deg selv. Now, that hide yourself. Som gjemmer deg. Why should God hide himself? Hvorfor skulle Gud gjemme seg? Then in Proverbs, Og i ordspråkene, it says that God's wisdom. It is the God's. What is it? That's the Russian coming to my mind. Don't worry. But anyway, it is God's like to hide things. At Gud liker å gjemme ting. Yeah, it is the honor of God to hide things. Det er Guds ære å gjemme det. But it is the honor of kings Men det er kongers ære to search them out. å vise det frem. But we are the kings of God, you see. Men vi er Guds konger. And he hides Så han gjemmer det. his secrets and his things, his wisdom and Hans himself. visdom og han selv. And it demands for people who are going to become kings over the earth and over his properties Og så forventer han at de som skal være konger to over begin jorden, to search for him. skal begynne å søke ham. And then they will find him. Og de vil finne ham. Then they will rule on earth as kings. Og så vil han regjere over alle sine konger. Because you found a secret. For du fant seg hemmeligheten. So that is why wherever you see any great success or achievements, Det er derfor overalt der du ser stor framgang og suksess, there are some hidden secrets behind it. så er det noen gjemte hemmeligheter bak det. There is no big success anywhere without big secrets. Det er ikke noe stor suksess uten store hemmeligheter. That is the blind fact. Det er fakta. And all right. Ok. So this guy must have had some preliminary requirements that he had fulfilled. That is Jacob. Så han måtte ha noen grunnleggende betingelser som han I'm hadde sure he was fullført. badly hungry for the Lord. Jeg er sikker på at han var virkelig sulten etter Gud. God appeared in the most unexpected form. In the most unexpected På form. det mest uventede måte. I mean, God appeared to him not like he had expected or anticipated. Han kom ikke slik som han hadde forventet eller sett for seg. And he knew the story from his father Isaac Han and kjente historien fra sin fars Isak grandfather Abraham. og bestefar God Abraham. came like an angel, like visitors who Og were de lærte ham visitors. hvordan englene kom som besøkende. In his own case, Men i hans eget he tilfelle came totally in a different form, you så see. kom han i en helt annen form. And, he came in a dream. He came in a dream Han kom i en drøm to him, you see. til ham. And there he came to fight with him. Og der kom han for å kjempe med ham. Almost killing him, you see. Han drepte ham nesten. Yeah. Yeah. Ja, Yeah. ja. Before you could be used of God Før han kunne bli brukt av Gud to bring down the glory of God or revival, til å bringe herligheten og vekkelsen, you might think God is about to kill you. så kanskje du føler deg som at Gud vil drepe Yeah, deg. yeah. Ja, You guessed right. det er riktig. Yeah. When God begins to come into your life, Når Gud begynner å komme inn i that livet is ditt, when you begin to experience and have more troubles than you ever had before. da vil du oppleve kanskje at du har mer problemer enn noen That gang is when før. your children don't want to listen to you. That is when your children don't want to listen. Det er når dine barn ikke vil høre på deg. That is when nobody seems in your organization seems to understand you. Ja, og når ingen i organisasjonen That is virker som when de the forstår. government is all against you. Nå virker det som alle er mot deg. Like God wants to kill you. Ja, akkurat som Gud vil drepe deg. That's what your flesh is telling you. Det er det kjøttet ditt forteller deg. But really, Men He virkeligheten wants to er, lift you. så vil han løfte deg. So, I've said many people in many places have asked me, what is the reason for the growth of your church? Because this is not Africa, this is not Asia, this is in Europe. Mange har spurt meg, hvorfor vokser menigheten din? Det her er ikke Asia eller Afrika, det er Europa. So they want to hear some, nuggets, like nuggets. Så de vil ha noen små sannheter. Some points so that they could write it and apply it. Noen punkter så de kan følge og bruke. Of course, there are a lot of points that I have. Det er mange punkter og ting som jeg har. But those are irrelevant. Men de er irrelevante. Some people want me to come and tell them about G12. That is Group 12 home system. Noen vil at jeg skal komme og snakke om G12-systemet. I don't do it. I don't do that. Men jeg gjør ikke det. Because I don't concentrate on the subordinaries. I concentrate on the major things. Jeg konsentrerer meg ikke om de støttesystemene, men I om don't like to hovedsaken. focus on the secondary. Jeg vil ikke fokusere på det andre, on the primary. men på hovedsaken. I know that all the things that have really helped us in our church, Jeg vet at alle de tingene som har all hjulpet the oss i menigheten, strategies and programs, strategier og they programmer, were born out of something. de ble født ut fra noe. So, but I don't know which program, which idea God is going to give you in your own situation. Jeg your vet own ikke hvilket circumstance. program og ting Gud skal gi deg i din situasjon. But I know one thing. Men jeg vet én ting. If you will dare to find them, Men hvis du vil finne ham,
If you will only find him, man. Hvis du bare finner ham. I mean, if you will find him, Du finner ham. he will tell you exactly what needs to be done in your situation. Så vil han fortelle hva som skal It gjøres might i be din different situasjon. from mine. Det kan være annerledes enn It min. might be a new style of home groups. Det kan være en ny stil av A new hjemmegruppe. style of evangelism. Det kan være en ny stil på But if evangelisering. you find God, Men hvis du finner Gud, listen, lytt til meg, you will find a way. så vil du finne en vei. You will find a way to build a church or a mega church. Du vil finne en vei til å bygge If den you find menigheten, en God, megamenighet. if you Hvis du find finner God, Gud, you will find a way to build a 20,000 church. så vil du finne en måte å If you bygge en find 20 000 God, medlemmers menighet. if you find Hvis God, du finner Gud, You will find a way så vil du finne en vei of having, incoming and outgoing miracles without stop, day in, day out. til at det kommer mirakler If inn you hele tiden. find God, Hvis du finner Gud, you will discover that salvation and people getting saved is not a question at all in any country or in any country. så vil du se at mennesker Now, blir frelst som if ikke you noe annet find God, sted. Hvis du finner Gud, You will discover that He is alive and His så word vil du is oppdage at han eternally, lever og vil tale til deg. right, eternally true. Det er sannhet. If you find, Hvis du finner Gud, if you find God, så finner Gud. you will discover that His power is capable of subduing any nation to the feet of the master. Så vil du finne at ingen nasjon kan seire over mesteren. His power is enough Hans kraft er nok to subdue any land, any nation to the feet til of å the Lord of overvinne all enhver nasjon and og the sted. King of kings. Han er kongens Because konge. unto Him He has subjected everything. For alt er underlagt ham. And He has exalted Him above all Og han things. er opphøyd over So alle that ting. everything will become and come under His feet. Så alt må underlegges hans føtter. So, but you need to find Him. Men du trenger å finne ham. Not just find some old, stale program from another man. Ikke finne et eller annet gammelt, stivt program fra tidligere. But find Him Men finne ham. and get a fresh idea. Da får du en All frisk idé. Find Him Finne ham. and get a fresh word from above. Og få et friskt ord ovenifra. So this man found God. Så denne mannen fant Gud. And what he did Og det han gjorde, was that he was not ready to give up. han var ikke klar til å He gi opp. began to wrestle with Han God. begynte å kjempe med Gud. That is the exact picture you need to have if you want to be used of God to bring revival. Det er det samme bildet du må ha hvis du vil bli brukt av Gud til å føde fram vekkelse. Indeed, it is taking up a decision Det snakker om en avgjørelse. and saying, I want to do anything it takes. Og si jeg er villig til å gjøre hva som helst det And krever. begin to wrestle with the Lord in prayers, like we said in the Og begynne morning. å kjempe med Gud i bønn. He wrestled with God like symbolically, like with a man. Ja, han kjempet med en mann sånn symbolsk Like sett. physically. Fysisk. But here we are not doing it physically. Men vi gjør det ikke fysisk. But it's still the same thing. We are wrestling with God in the spirit. Men likevel er det samme. Vi kjemper med Gud i ånden. In Isaiah chapter 45 and I 46, Jesaja 44-46 it says, bring forth your arguments, all right? så sier han, bring fram dine argumenter. Bring forth your reasons. Bring fram dine årsaker og grunner. Why should I do it? Hvorfor skal jeg gjøre det? Oh, man. Åh, Because he's a God that hides himself. fordi han er en Gud som skjuler seg. You must wrestle with him. Så må du kjempe med ham. And make sure that you prove to him that you are serious. Og være sikker på at du beviser for ham at So du er this guy seriøs. he was like about to die. Han var som han skulle dø. Jacob was about to die. Han var som han skulle dø. But he knew this was not ordinary visitation. Men han visste at dette var ikke en This is ordinært about besøk. seeking what I've been seeking. Det er å finne og And I søke. must find him. Og jeg vil finne ham. And he was seeking him. Han søkte ham. And he was seeking him and fighting and wrestling Han with God. søkte og kjempet og slåss med ham. And he could not, he says, the man could not prevail over Og him. det står at mannen kunne ikke overvinne ham. Where is that? It says, all right. And that's verse 25. Vers 25. He said, now when he saw, that is the angel, the man wrestling with him, he said, he saw that he did not prevail against him. Og engelen, So he eller mannen, touched the socket of his hip. så at han ikke kunne overvinne ham, så rørte han ved hoften hans. That was not the man, you see. Det var ikke en mann, That ser du. was God Det var wrestling with Gud him. som kjempet. And God was saying it did not prevail against Jacob. Og det står at Gud fikk ikke What overmakt is over that talking Jakob. to us Hva about? snakker det om? That is saying Det he betyr, could not get Jacob to give up. han kunne ikke få Jakob til å He gi opp. could not get Jacob to get frustrated. Han kunne ikke få He Jakob til å could gi opp. not get Jacob to say, well, I'm tired. Han sa ikke at han ga opp. He could not get Jacob to say, well, nothing is forthcoming. Well,
just forget about it. Nothing is going to happen anyway. Han kunne ikke få Jakob til å si at He could komme det som not komme get skal. Jacob to stop struggling Han kunne ikke få and to Jakob til å stå stop opp og wrestling kjempe. with God Og kjempe med Gud. for a result. For et For a resultat. result. For et resultat. For a result. For et For resultat. a result. For et resultat. Could not get him to stop. Han kunne ikke få han til å Could not stoppe. prevail against him. Han kunne ikke overvinne So han. what did he do? Så hva gjør han? So the angel put his hand in the hip of Engelen la hånden på hofta hans. and and made him limp. You say, Og fikk han til å and, halte. he lose the joint. Han mistet grepet her. What is that talking to us about? Hva taler det til oss om? If you meet with God, Hvis du møter Gud, you will never go back the same. så vil du aldri gå tilbake som den samme. You know what that means? Vet du hva det betyr? When your joint is loose, Når hoften er løs her, you become a limper. så vil du være en som halter. You begin to limp. You don't walk Du straight begynner å again. halte. You don't walk straight again. Du reiser deg ikke opp igjen. One leg is gone. Et ben er Only the annerledes. other leg is supporting him. Det ene benet støtter alt. Any man Et hvert menneske that has truly met with God som har virkelig møtt Gud, will never stand up straight on his two legs again. vil aldri stå rett opp på sine to ben igjen. If you have truly met with God, Hvis du har virkelig møtt Gud, if you have truly met with hvis God, du har fullt ut møtt Gud, you will never be confident again in yourself. så vil du ikke ha You tillit will til deg selv never mer. again be self-reliant. You will never again be self-reliant. Du vil ikke ha nok med din egen styrke. Because when a man has lost one leg, For når en mann bare har et ben som han kan gå på, he has to, limp on one side. The other side, you have to limp on something else. Maybe the staff or så something. kanskje han bruker en krykke eller But in noe. this case, I dette tilfellet God is making a point. så lager Gud et poeng for oss. I need you on one hand, Jeg trenger deg på ett ben, but on the other hand, men på andre ben, without me, you can do uten meg, nothing. så kan du ikke gå. Don't be ever so confident again, Jacob. Ikke stå på deg selv lenger, You Jakob. used to tell lies and get your way. Du brukte å fortelle løgner og få din vei, and have your way. og ha det på din måte. You deceive everybody and get what you want to get. Du forførte andre og fikk det du ville ha. That is doing things your own way, Det er å gjøre ting sin egen måte, your own strength, med din egen styrke, your own wisdom. i din egen visdom. Now you can't. Nå You are no more strong any longer. så er du ikke sterk mer. You are now weak. Du er nå svak. You are now an invalid. Du er nå invalid. You need me at all time now. Du trenger meg hele tiden nå. Listen to me. Lytt til meg. I don't believe that a man who has truly met God, Jeg tror ikke at et menneske som virkelig har møtt Gud, not just one time and run away, but ikke bare en gang og løpt av gårde, who lives with him, men som lever med ham, will ever be proud. vil være stolt. That means he has not known the one I know. Ingen som jeg kjenner. He has not met him. Da har du ikke møtt ham. Maybe he met him one time and forgot the experience. Kanskje du har møtt ham en gang og glemt You opplevelsen, can't live with him men du kan ikke leve med ham and still remain proud. og være stolt. And that is what draws you the more to your secret place to look for him. Og det er det som drar deg enda mer inn i enerom med ham. Because you now realize you can totally do nothing. For du forstår at du kan virkelig ikke gjøre You know noe. you are not wise any longer. Du er ikke vis lenger. You know your methods are irrelevant. Your methods are irrelevant. Dine metoder er irrelevante. And you know it is not by might. Du and vet it's at not det ikke by er ved power kraft eller again. makt. Not by power again. Ikke ved kraft igjen. If God doesn't show up, Hvis Gud ikke viser seg, we are all rubbish. så er vi bare søppel. Very helpless. Very helpless. Er vi helt hjelpeløse. Absolutely incapable of doing Absolutt anything. ute av stand til å gjøre det. We need him Vi trenger ham so much. så mye. He's our strength. Han er vår styrke. He's our power. Han er vår kraft. He's our source. Han er vår kilde. Seek him. Søk ham. Seek him. Søk ham. And for him to become a better seeker, Og for at du skal bli en bedre søker, God had to make him incapacitated. så måtte Gud gjøre sånn han ikke hadde kapasiteten selv. Jacob, Dette er Jakob. the generation of those who seek him. Generasjonen av de som søker ham. And who will continue to seek him Som because they fortsetter know å søke ham. they don't have their strength any longer. Når de ikke har sin egen styrke lenger. That is Jacob. Dette er Jakob. Not just the one who had a visit. Ikke bare den som hadde besøk with him one time, og or møtte han en gang. an encounter with him one time. Eller ett opplevelse. Those who seek Men de som søker, and don't give up and don't stop seeking. og ikke stopper og gir opp. This is Jacob. Dette er Jakob.
when God realized that Jacob got the lesson, when God realized that Jacob Når got Gud the så lesson, at Jakob hadde fått og lært denne leksjonen, so he asked him, så han spurte ham, what is your name? hva ditt navn? He said, Jacob. Han sa Jakob. But before he asked the name, Men før han spurte om navnet, Jacob said something. så sa Jakob noe. He said, Han sa, verse 26, vers 26. and he said, let me go, for the day breaks. Han sa, la meg gå But før dagen gryr. But Jacob said, Men han sa, I will not let you go Jakob sa, jeg lar deg ikke gå unless you bless me. uten at du velsigner meg. Listen closely. Lytt nøye. Listen closely. Lytt nøye nå. God seekers. De som søker Gud. People, the generation of Jacob. Jakobs generasjon. They are not satisfied with meeting God. De er ikke tilfreds med å møte Gud. I say it again. Jeg sier det igjen. They are not satisfied De er ikke tilfreds with just meeting God ved kun å møte Gud. or having an experience. Eller ha en opplevelse. They are not satisfied with De that. er ikke tilfreds med det. They go deeper. De går dypere. Say they hold on to God. De holder fast til Gud. They hold on to God. De holder fast til Gud. I mean, God was saying, "It's daybreak. I must go." God was saying, "It's light. It's daybreak. It's dawn, and I must go." Han sier at det er morgen og jeg må gå, sier Gud. No. Og Jakob sier nei. No, oh Lord. Nei. No, oh Nei, Lord. Herre. No, oh Nei. Lord. No, oh Lord. Nei, Herre. No, oh Lord. Nei, Herre. I have not seen the revival yet. Jeg har ikke sett vekkelsen I enda. have not seen the miracle. Jeg har ikke sett miraklene I enda. have not seen my nation coming to the Lord in thousands and in millions. Jeg har ikke sett at nasjonen kommer i I have tusener og not millioner. seen the youth throwing away drug addicts. Jeg har and ikke sett at ungdom kaster bort I stoff have og not seen avhengighet. the national television coming to church to make a coverage. Jeg har ikke sett at I nasjonale have not TV-stasjoner seen gjør program fra everybody menigheden. talking about the living God. Jeg har ikke sett at man taler om det. Jeg har ikke sett det. And I'm not letting you go Og jeg lar till deg I ikke see gå it. før jeg ser I det. must see a change in my nation. Jeg må nå nasjonen. I must see a change in my Jeg må city. se en forandring i byen. I must see a change in my nation. Jeg må se en forandring i nasjonen. No! Nei. The nation must hear your voice. Det må høre din Oh, røst. the people you died for must see your glory. Folket du døde for må se din No, herlighet. I am not letting you go. Nei, jeg lar deg ikke gå. No! Nei. No! Nei. I am not letting you go. Jeg lar deg ikke gå. No! Nei. Until I see this nation by our Før feet. jeg ser at denne nasjonen bøyer seg. The generation of Jacob. Jakobs generasjon. The generation of Jacob. Jakobs generasjon. Generation of Jacob. Jakobs generasjon. So, God saw that kind of attitude. It doesn't, Så Gud så det. faith pleases him, you see. Du ser at tro behager Gud. So, God, he doesn't have any options. Så Gud hadde ingen mulighet. Because even Jesus said it, Til og med Jesus sa, the unjust judge, den urettferdige dommer. the widow kept on coming and asking for justice. Enken kom og krevde sin rett. He said, even if he's an unjust judge, Hvis en ugudelig dommer. but because of Men på grunn av det, because of the persistence of that på lady, grunn av utholdenhet til kvinnen, he must answer. så ble han utmattet. The generation Jakobs of Jacob generasjon doesn't give up. gir ikke opp. So God said, well, Så Gud sa, vel, you got the message. du skjønte leksjonen. God discovered Gud oppdaget that this man got the message. at denne mannen tok imot budskapet. So God said, what's your name? Så Gud sa, hva er ditt navn? He said, Jacob. Han sa Jakob. He said, oh, Han sa, ok, well, that is one person. det er en person. And he's a person with bad reputation Og too. han er en kar med dårlig rykte. So you are Jacob. Så du er Jakob. And that means a liar. Og det betyr at du er en løgner. And, that is you alone Det er bare deg, with bad reputation med et too. dårlig rykte. But you discover me. Men du oppdaget meg. You found me. Du fant meg. Esau never tried to even find me. Esau, the brother. Broren prøvde aldri å finne meg. Esau. So why did I choose Joseph? Some people ask, why did he choose Jacob instead of Esau? Noen spør meg, hvorfor valgte han Jakob? Jacob is the one that will not let God go. Jakob er den som ikke ville la Gud gå. Despite his faults and weaknesses. Den mann med sine feil og svakheter. You have some weaknesses and God knows about it. Du har noen svakheter Gud vet om. You are not perfect. Du er ikke perfekt. God knows. Gud vet det. And nobody is. Og ingen er det.
But if you will have the persistency of Jacob, Men hvis du har Jakobs utholdenhet, if you will be a God seeker, hvis du er en som søker Gud, if you will make him to know that you need him more than anything on earth, og hvis du lengter etter det if you mer enn will noe annet, convince him that hvis you du need him more overbeviser than ham gold, at du ikke vil la ham gå, if you will let him know you need him more than silver, hvis du lar ham vite at if du you vil ha will ham let mer him enn sølv, know you need him more than growing at du a big trenger ham mer church, enn gull, than growing a big church. enn å lage en stor menighet. That is rubbish. Growing a big church is nonsense. Og That en is stor not the menighet point. spiller ingen rolle. I can leave my church today. I don't care. That is not the point. Jeg kan forlate min menighet i dag, ikke noe problem. My Jesus, I have found something more precious. Men jeg vil ha noe mer dyrebart. I have found him. Jeg har funnet ham. I have found something more precious. Jeg har funnet noe mer dyrebart. Oh, I tell you, I have found something more Jeg har precious. funnet noe viktigere. Oh, man. I have found something more Jeg precious. har funnet noe mye mer dyrebart. Jacob was like that. Jakob var slik. He will not exchange God for anything. Han ville ikke bytte bort Gud mot noe. Not for his life. Ikke for sitt eget Because liv. he knew he risked dying in the process of Han visste fighting. han døde i He prosessen. was already wounded. Han var allerede And såret. the next stage was to die. Og neste var at han He skulle... was ready Han holdt fast. to rather die than Han to ville heller dø go without receiving anything. enn å gå uten å I motta mean, det. he would rather die. He would rather die. Han ville heller dø. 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 Oh man, God must Og come. Gud må komme. God must come. Gud må komme. God has to come. Gud må komme. I will not let you go. Jeg slipper deg ikke. I must go. Jeg må gå. He said, I will do you if you want to kill me, but Du vil drepe meg, men I will not release you without the hvis blessing. du ikke velsigner meg, I will not release you until you bless me. så slipper jeg deg ikke. Until you bless me. Før du slipper meg. Until you bless me. Ikke før du slipper meg. Until you bless me. Ikke før du velsigner meg. Till I see a change and a difference. Jeg vil se en forandring. So God brought that change and a difference. Så Gud brakte den forandringen. He gave him a new destiny. Han ga meg en ny hensikt. So you don't become a liar any longer. Du skal ikke være en løgner You lenger. are no longer Jacob. Du er ikke lenger Jakob. No longer a liar. Ingen løgner. Because you fought with God. Because you fought with God. Fordi du kjempet med And you Gud, will not give up. og du ikke ga opp. Your destiny has changed Så ble din hensikt forandret. to be a bright one. Du skal være I gjennombrent. see your weaknesses. Jeg ser din svakhet. But in the process of seeking God, Men i prosessen av å He søke will Gud, get rid of it for you. så vil han røre ved deg. Don't say you want to get rid of your problems before you begin to seek God. Ikke si at du vil bli kvitt problemene før du søker Gud. Don't say you want to be perfect before you begin Ikke si to at du seek. vil være perfekt før du søker ham. Just begin to seek Him. Bare begynn å søke ham. In the process, I prosessen the other things are going to så vil de disappear. andre tingene falle av. So He changed His name Så han forandret hans navn from being a liar fra å være en løgner to being the father of a nation. til å være far for en nasjon. And He said, you are no longer Jacob, Han sa, du er ikke lenger the Jakob, liar and the deceiver. en løgner og en forfører. Now, Nå, your tenacity, din tendenser your tenacity has made you to become Israel har fått deg til å bli Israel. At du har kjempet. because he sought God For han søkte and he Gud, will not let God og go han ville ikke la Gud gå until God blesses him. før Gud velsignet ham. So God blessed him Så Gud velsignet ham and changed his destiny. og forandret hans What framtid. is the generation of Jacob? Hva er Jakobs generasjon? The people that through seeking God give birth to a nation. Det er folket som gjennom å søke Gud føder en nasjon. T.B. Barrett. Gir det fødsel. He is a generation. He's a Jacob generation. Det er Jakobs generasjon. And it's the next generation that followed him in Sweden, Petrus, Levi Petrus. Levi Petrus generasjon som følger etter ham. There's a generation Det of er en Jacob. generasjon som søker. All the men of God that Alle Guds menn. changed a generation. Det var en Jakob-generasjon som søkte Because Gud. they sought God. De søkte Gud, They will not give up og de ville ikke gi opp. until that generation, Den generasjonen, that nation, den nasjonen, that God has given them responsibility over, som du har satt og fått et ansvar over, is really brought to the Lord. blir virkelig brakt, før den blir brakt til Herren. Until they've come to the Lord. Før de kommer til Herren. This is Dette er the generation of Jacob. Jakobs generasjon. This is Dette er the generation of Jacob. Jakobs generasjon. Let me tell you a story of mine, my testimony. La meg fortelle noe av min historie. I told you, I thank God that God brought me out of
Africa when I was only 6 months in the Lord. Jeg fortalte hvordan Gud brakte meg fra Afrika når jeg var 6 måneder gammel i Herren. And you see, that was too sensitive because I was going to Russia, you see. Det var for sensitivt, for jeg dro til Russland. Russia, it was even people who were pastors and ministers were renouncing faith so that they will only survive, you see. Der folk måtte Because I went there before the gi collapse opp of sin tro communism. for å overleve. I went there before the collapse of communism. Jeg dro dit før kommunismens kollaps. Almost 18 years ago now. Nesten 18 år siden. And I was in the underground church by myself in the underground church. Underground church. Jeg var i undergrunnsmenigheten. They didn't allow us to see to meet with the Russian underground church. De tillot oss ikke å være med der. Anyway, things were pretty rough. Og ting var temmelig tøft. Especially for someone who was just 6 months. Spesielt for en som var 6 måneder. I wanted to go to Kenneth Hagin Word of Faith Bible Training Institute. Jeg ville gå til Kenneth Hagins treningsinstitutt. God said no. Og Gud sa nei. He said there are different ways that I train my generals. That was the first time I heard it. That took me aback. Det andre måter jeg trener generalen min på. I heard it clearly. Jeg hørte det tydelig. And he said, some people I train in churches, in Bible schools. Han sier det noen jeg trener på bibelskolen. Some other people I train in strong churches. Noen i sterke menigheter. Some people I train in association with other men of God. Noen trener jeg i samfunn med andre tjenere. But when I want to do something unique, men når jeg vil gjøre noe unikt, I take my generals to the wilderness. Så tar jeg de ut i ørkenen. And I prepare them there. Og jeg forbereder de der. So you are not going anywhere. Så du skal ikke dra dit. I thought I was losing something, but now I'm no more. Jeg trodde jeg mistet noe. I'm no more regretting it. Men nå er jeg takknemlig. Fordi he taught me lessons in that wilderness. Han lærte meg leksjoner i ørkenen. That I would never learn anywhere. Som jeg ikke ville lært noe annet sted. He taught me to hear him. Han lærte meg å lytte til ham. He taught me to know him. Han lærte meg å kjenne ham. At the time of my life, while in the wilderness, I was thinking, is it possible to ever come so close to knowing God? Når jeg var i den ørken, så tenkte jeg, det mulig å komme så nær Gud? To the extent of feeling him when he's close, when at man kunne føle ham når han nær. Is it really possible to walk with God like Enoch? Det mulig å vandre med Gud som Enoch? Og se Gud. And to know where he goes. Og så kjenne ham. And to be a friend of God like og være en Guds venn som Abraham. Is it really possible? Det virkelig mulig? I used to know. I was a believer, you know. Jeg var en troende. I was a preacher, in fact. Jeg prekte. But now, men nå, it is no more a mystery for me. Så det ikke et mysterium for meg mer. He made me his friend. Han gjorde meg til sin venn. You will not believe it. Du kan ikke tro det. True. Men det sant. I see him every day. Jeg ser ham hver dag. I have fellowship with him. Jeg har fellesskap med ham. I am his friend. Jeg hans venn. He stands with me. Han nær meg. He speaks for me. Han taler med meg. That is a reality. Det virkeligheten. I tell you, I didn't believe it could be a reality. Jeg trodde ikke det kunne bli en virkelighet. But it's true. Men det sant. Not just to believe in him. Ikke bare å tro på ham. But to know him. Men å kjenne ham. So that all happened to, because alt det hendte. He taught me to seek him. For han lærte meg å søke ham. I told you my story in the day. Jeg fortalte historien min. På morgenen. If I prayed for 15 minutes, I thought I had done a great job. Hvis jeg ba i 15 minutter, trodde jeg hadde gjort en fantastisk jobb. But when my hunger began to grow, men når gruppen min begynte å vokse, I began to read any book I could lay my hand on. Og jeg begynte å lese alle bøker jeg kunne få tak i. Of the men of God. Om Guds menn. I began to listen to every cassette that I could listen to. Og jeg begynte å lytte til alle kassetter jeg kunne få tak i. I began to not just pray for 15 minutes. I began to pray for 10 hours without stop. Og jeg ba ikke bare 15 minutter, men 10 timer uten stopp. 15 timer. I began to, fast. Og jeg begynte å faste og be. And you see, I've not stopped doing it. Og jeg har ikke stoppet. In my personal life. I mitt personlige liv. Because I don't just want to be the kind that have an encounter with God. Jeg vil ikke bare være en som har et møte med Gud og blir tilfreds. I've committed myself. Jeg har overgitt meg selv. To be a God seeker all my life. Til å være en som søker Gud hele livet. I don't seek him for him to use me. Jeg søker ikke ham for at han skal bruke meg. I used to do that. Jeg brukte å gjøre det. I used to seek him just for him to use me. Jeg brukte å søke ham for at han skulle bruke meg. No. Men nå nei. I don't seek him for my church to grow. Jeg søker ikke ham for at min menighet skal vokse. I used to do that. Jeg brukte å gjøre det.
I don't seek him again for me to walk in miracles. Jeg søker ikke ham for at jeg skal vandre i mirakler I mer. used to do that. Jeg brukte å gjøre det. So I guess it's all in stages. Jeg sikkert forskjellige faser. But now, Men nå, I take a week out of every month så tar jeg en uke hver måned. From my wife. Borte fra min kone. From my church. Fra min menighet. The church. Ikke nær menighet. I talk to my wife on telephone. Jeg snakker med kona på telefon. I just want to be with him. Jeg vil bare være med ham. The one that has loved my soul. Den som har elsket min sjel. And has died for me. Som det for meg. And I just want to spend, not for anything. Ikke for alt mulig. I just want to love him more. Jeg vil bare elske ham mer. I want to know him. Jeg vil kjenne ham. I want to be like him. Jeg vil være som ham. It is my dream. Det min drøm. And my conviction. Og min overbeviselse. That by the grace of God. At ved Guds nåde. I want it to leave a remembrance. Så vil jeg etterlate meg et minne. That when I die. At når jeg dør. That my people. At mitt folk. That I come across. Som jeg møter. Will say. It got to a point. Han kom til et punkt. We don't know when Sunday stops and when Jesus begins. Vi vet ikke når søndag stopper og Jesus begynner. We don't know the difference again. Vi ser ikke forskjellen. Hvor søndag, hvor Jesus? And that's why I'm seeking him. Og det derfor jeg søker ham. This is Jacob. Dette Jakob. Generation that seek him. Den generasjonen som søker ham. Then I discovered all of a sudden. Så oppdaget jeg plutselig. That what he said was true. At det han sa var sant. That you seek him and the kingdom. Jeg ble brukt av han i Guds rike. Seek the kingdom and the king. Jeg så kongen. And all other things shall be added unto you. Søk Gud og hans rike, så skal alt det andre bli gitt deg. Then the church began to grow. Nå menigheten begynte å vokse. I was doing this every month. Jeg gjorde det her hver måned. For 2 years. I 2 år. Every, Monday to Saturday. Mandag til lørdag, hver måned. We have 4 weeks in a month. 4 uker, så 1 uke. And no visible big time change in my life or in my ministry. Og ingen store synlige forandringer i mitt liv og tjeneste. Men jeg oppdaget noe. Jacob never gave up. Jakob ga aldri opp. No result, but he never gave up. Ingen resultat, men han ga ikke opp. He said, I will not leave you until you bless me. Han sa, jeg vil ikke gå fra deg før du velsigner meg. So I said, okay, Lord. Så jeg sa, okay, even if no result will ever come. Hvis det aldri kommer noe resultat, I will keep on doing it. Så vil jeg fortsette. Then all of a sudden, men plutselig, my church went from 2,000 så gikk min menighet fra 2,000 to 6,000 til 6,000 to 8,000 til 8,000. Then one day, og en dag, when it was 8,000, I didn't know what to do with the church again. Når det var 8,000, visste jeg ikke hva jeg skulle gjøre med menigheten lenger. I was praying. Og jeg ba. Then I saw a picture of, I just went. It was like I was asleep. I knew I was asleep. Det var som jeg var borte. Og jeg så. I was hearing tapes and things around me. Jeg hadde mange ting rundt meg, men jeg var borte. But I was not there. Jeg var ikke der. So I saw Jesus. Så jeg så Jesus. And the disciples. Og disiplene. And I was at the back of them. Og jeg var så bak dem. Facing Jesus, behind the apostles. Bak apostlene, men så mot Jesus. Then he said, Sunday. Så sa han, søndag. You are troubled. Du har litt vanskeligheter. What to do with the church. Hva du skal gjøre med menigheten. See what I'm doing with my 12. Se hva jeg gjør med mine 12. I train them. Jeg trener dem. I pour myself into them. Jeg utøser meg selv i dem. Go and do the same thing, Sunday. Gå og gjør det samme søndag. That was how I got the idea of G12 from. Da visste jeg ikke noe om G12. When I woke up, men når jeg våknet opp, I knew exactly how to draw it. Så visste jeg hvordan jeg skulle tegne det opp og vise det. Jeg visste det. So when I talk about it, så når jeg snakker om det, people say, have you been to Colombia? I say, har du vært i Colombia? I say, where is Colombia? Og jeg sier, hvor Colombia? So I heard the story later. Så jeg har hørt historien senere. That God has told another man about at Gud har fortalt en annen om det også. But I wouldn't have done it if God has not told me. Men jeg vil ikke ha gjort det hvis Gud ikke hadde sagt det. And I don't want you to do it if God doesn't tell you. Og jeg vil ikke at du skal gjøre det hvis Gud ikke sier det. God knows what will work for you. Gud vet hva som vil virke for deg. You can experiment. Du kan eksperimentere. But the best result comes Men det beste resultatet kommer when you get it directly from når du får det direkte fra Gud. You understand what I'm saying? Forstår du hva jeg sier? So I became a God seeker. Så jeg ble en som søkte Gud. And I'm training my whole church. Og jeg trener hele menigheten. To be the generation til å være den generasjonen av Jakob. And I'm going for 5 million souls in Ukraine. Og jeg går for 5 millioner sjeler i Ukraina. Not just to get saved. Ikke bare at de skal bli frelst, men at de skal bli etablert i Herren. In 9 years we already have 1 million people coming into our church to get saved. I løpet av 9 år så har vi allerede hatt 1 million som har kommet for å bli frelst. We never do crusade in our church. Vi gjør aldri korstog i vår menighet. Never do evangelism in our church. Aldri evangelisering. Well, I believe that if you are full of God enough, men jeg tror hvis du er full nok av Gud, every other thing like a magnet would
will be attracted to you. Så vil andre bli tiltrukket. So I only teach and train my people to know God. Så jeg bare trener og opplærer mitt folk til å søke Then Gud, kjenne Gud. they bring all the people all the time. Og du bringer folk hele tiden. Because Fordi they try to walk with God. de prøver å gå med Gud. To be full of him. Til å være full av ham. So all the people get attached to them. Så folk blir tilknyttet til dem. And they bring them to church. Og det bringer dem til menigheten. 1 million. 1 million. Just by coming every day, Bare gjennom at det kommer sånn jevnlig, daglig. That was at a time in Ukraine when En tid I Ukraina, when the first what do you call it? That's what we call it. Agiatage, we call it. That is when the first roar for God, the first interest in God had dropped so low that nobody wanted to go to church. Når den første interesse for Gud hadde liksom falt etter jernteppet falt. I den tiden. So when pastors were complaining, så når pastorer klaget, people kind of stopped coming to church. Folk har sluttet å komme til menigheten. We are enjoying the best time of our life. Så har vi den beste tiden. Because a God seeker For en som søker Gud can never be without result. Kan ikke være uten resultater. Because I will not let you go until you bless me. For jeg vil ikke la deg gå før du velsigner meg. This is the generation of Dette Jacob. Jakobs generasjon. Nå. This generation we are talking about. Denne generasjonen som vi snakker om. The generation of Jacob. Jakobs generasjon. To them belong the power. The power of God belongs to them. Guds kraft tilhører de. Revelation of God is in their hands. Åpenbaring I deres hender. They don't just talk about him, they know him. De snakker ikke bare om ham, de kjenner ham. And that is the tragedy of Christianity today. Og det tragedien I kristendommen I dag. Too many people talk about him. For mange snakker om ham. And too few know him. Og for få kjenner ham. It is so sad. Det så trist. Oh, it is so sad. Det så trist. Oh, it is so sad. Det så trist. There's nothing that breaks my heart. There is nothing that breaks my heart. Det ikke noe som knuser mitt hjerte slik. Like this. Som dette. I see people. Jeg ser folk. Talking so beautifully about. Snakker så flott om det. About him. Om han. But you see that they don't even have any idea of who he is. Men du ser, de har ingen idé om hvem han virkelig Oh, Jesus, help us. Jesus, ha nåde. I wrote a book on that. Jeg skrev en bok om det. What is in Russian? Den på russisk. So the Jesus you never knew. The Jesus you never knew. Som heter den Jesus du aldri kjente. I was like that. Jeg var sånn. I was a preacher. Jeg var en predikant. I was healed and being used of God. Og jeg ble brukt av Gud. I never knew it is possible even to know him close. Jeg visste ikke at det var mulig en gang å kjenne han nært. Oh, but it is. Men det det. It is. Det det. But that revelation belongs to the generation of David. Men denne åpenbaringen tilhører Jakobs generasjon. The generation of those who seek him. Generasjonen av de som søker ham. With all their fiber. Med hvert fiber. That's why you saw me praying in the morning like that. Det derfor du så at jeg var slik I dag. I don't care what you think about me. Jeg bryr meg ikke om hva du tror om meg. If you want to think I'm crazy. Hvis du tror jeg gal. Think I've lost my mind. Tror at jeg har mistet sinnet. Think I'm a donkey. Tror jeg en esel. Eller en ape. I don't care. Jeg bryr meg ikke. I must find him. Jeg må finne ham. And when I find him. Og når jeg finner ham. All my questions will be answered. Alle mine svar vil bli besvart. Når jeg finner ham, all my desires will be met. Så vil all min lengsel bli møtt. Når jeg finner ham, I will see his glory. Så vil jeg se hans herlighet. And I will be a little bit like him. Og jeg vil bli som han. He said, when you see him, når du ser ham, then shall you become like him. Så skal du bli slik som han Doesn't talk about heaven. Snakker ikke om himmelen. We can become like him even now. Men skal bli slik som han nå. Get to a point. Komme til det punktet. That we appear in the city. Der vi viser oss I byen. And people will be bringing sacrifices like they tried to do for Silas og folk vil bringe offer slik de gjorde for Silas og Paulus. Because they mistook them for God. Men de tenkte det gudene. But they were so much like him. For du så lik ham. Generation of Jacob. Jakobs generasjon. The generation of Jacob. Jakobs generasjon. The generation of Jacob. Generasjonen av Jakob. Let's go back to that Psalm 24. La oss gå tilbake til Salme 24. Verse 6. Vers 6. This is Jacob. Dette Jakob. This is Jacob. Dette Jakob. The generation. Den generasjonen og slekt. Of those. Av dem. Who seek him. Som søker ham. Let us stand. La oss stå.
Some of you are hungry, Noen av dere er sultne, and you would really like to become that generation. og du vil virkelig bli den I generasjonen. don't want you to come forward religiously. Jeg vil ikke at du skal komme fram sånn And of religiøst. course, don't think I'm going to pray for you. No, I'm not going to pray for you. Don't think I'm going to pray for you. Ikke tro at jeg skal be for deg sånn. No, you don't get this stuff by laying hands. No, Du no, får no, ikke det no. her ved håndspåleggelse. But I want you to show yourself to him. Men jeg vil at du skal vise deg for ham. Let him see you. La han se deg. Let him see your seriousness. La han se din seriøsitet. I mean, don't come, please, if you are not serious about it. Ikke kom hvis du ikke er seriøs Don't just come angående det. like usual. Ikke kom slik som du bruker. I only ask those who are serious Bare de som er seriøse, ber jeg. about becoming that generation Av å bli den generasjonen. to come to step forward. Så kom og stå her So foran. that it might strengthen you where you are weak. Så kan styrke deg når du er svak. So that it might give you the grace when you don't, where you like it. Så når du trenger nåden, så får du det. So that he might enable you when you cannot yourself. Så han kan komme over deg og bruke I deg. told you I couldn't pray for more than 15 minutes. Jeg sa jeg kunne ikke be for mer enn 15 minutter. But when the grace came, Men når nåden kom, we can do more now. så kan vi gjøre mer nå. I couldn't fast for even one whole day. Jeg kunne ikke faste i en hel dag engang. I was fasting till 12 o'clock in the morning. Jeg fasta fram til klokka 12 på But dagen. you see, when the grace came, Men når nåden kom, it changed all that. så forandret alt det seg. So show yourself to the master. Så vis deg selv for ham. Show